Ja, jeg skal si litt grann først om litt mer om gutter og jenter. Og hvis det nå høres ut, så jeg tegner bildet for positivt og oppmuntrende og bagatelliserer de tingene vi har å streve med, så tror det er viktig at vi nyanserer det. Altså det er mer enn nok å ta fatt i. Og jeg tror at forskningen, det er litt sånn isfjellsfenomen, at den fanger opp en del av det som skjer. Og så er det mye skjult. Det er sannsynligvis mye rekreasjonsbruk blant en del velfungerende grupper, kanskje studenter, vi vet litt om det, som klarer livet bra, og som driver og eksperimenterer og bruker syntetiske rusmidler, gjerne sånn knyttet til helger, for å rekreere, som vi sier, slappe av. Så det er spennende. Vi har et sånt pågående program i Bergen som heter Føre Var. Vi forsøker å snakke med dørvakter og diskjockeyer og drosjesjåfører og brukere og pårørende og legevakt og alle tenkelige kilder til å få et kvalifisert blikk på rusutviklingen. Så tar vi temperaturen i Bergen på det hver sjette måned og rapporterer inn. Og nå kommer den neste rapporten 6. desember. Og det er klart, fra halvår til halvår så er ikke det dramatiske utslagene, men det er noen ting. Det er liksom det å være i forkant. Når ecstasyen kom en gang, så tok det jo 6 til 8 år før fagmiljøene klarte å reagere på det. Lenge før hadde ungdomsbladene skrevet om stoffet. Veldig mange var fanget opp av de unge. Magasiner, radioer, altså sånn, skrev om disse tingene. Og så klarte ikke fagfeltet å fange det opp før det liksom var etablert som et rusmiddel. Så kommer det en nytt rusmiddel. Solip, for eksempel, i 2007. Eller hva det nå heter. Solip. Så ønsker vi å fange det opp akkurat like tidlig som de unge fanger det opp. For å kunne møte det på en god måte. Og jeg tror, som en konklusjon på det resonemanget, at det er veldig mange ting en kan bekymre seg for. Men en har jo, så lenge jeg har jobbet i dette feltet her, fra 1980, sagt at klokken er 11:55. Det er helt gått helt av hengsel. Sånn at en har overdrevet bekymringene. Og det har ikke like sterk støtte i det en klarer å dokumentere. Derfor blir det veldig uheldig når det sitter sånne panel og har et sånt narkoshow i en foreldregruppe. Der sitter en skolerådgiver, en tidligere misbruker, en fra et kompetansesenter, og så videre. Og av og til så overbyr en hverandre litt sånn elendighet. Og hauser opp stemningen. Og oppdrar foreldre litt sånn til å bli detektiver. Hva skal vi se etter? Og det er viktig med en del kunnskap for å avdekke. Men det aller viktigste er jo hvis en avdekker, hvordan skal en bruke den bekymringen på en god måte? Og det å avdekke er ikke alltid... Ja. Jeg er helt enig, men kommer en for sent, så er det viktig å komme for sent så tidlig som mulig. På en måte. Ja. Og hvis de er litt i gang, så er det viktig å avdekke. Det kan ofte være første steg ut av noe. Altså hvis en lærer er mistenksom, har gymnastikk, og så ser du et sånt pilleglass som plutselig spretter opp av treningsvesken, så tenker jeg at det er en gyllen anledning for å... og spørre noe. Ikke nødvendigvis der, men spole tilbake dagen etterpå. Og si, i går i garderoben. Ja. For det er nemlig sånn at hvis dette blir avdekket, så er det noen som stopper med avdekkingen. Det er mange som i etterkant sier til voksne, hvorfor var det ingen som stoppet meg når jeg var 14 år? De må jo ha sett meg. Jeg satt jo på en måte i vedvarende rus bak i klassen og smilte til det meste. Hvorfor var det ingen som grep inn?
Noen er ganske sint på det offentlige fordi at den ikke har grepet inn. Og det kan være mange grunner til det, at en ikke gjennomskuer det, eller at en er redd for å peke bort i noe som er mye større. Tenk om de skulle innrømme det. Så sitter du med gutten på fanget og moren på fanget. Og kanskje en storebror også. Det kan være tusen ting, altså, sant? Og alle disse her rådene som fagfolk ga før, hva du skulle se etter, sant? Så knyttes gjerne til pubertal utforskning, altså dårlig humør og tusen ting, altså. I 30-årene så fikk foreldrene en sånn liste i 10 punkter for å finne ut om ungene onanerte. Det var en stor trussel i 30-årene, det førte rett inn i galskapen. Og så kom det jo på 70-tallet, beskrevet som en av de sunneste hobbyene du kan ha. Så kom den listen over hvordan skal jeg finne ut om min sønn eller datter blitt narkoman. Jeg har lagt de listene ved siden av hverandre, de er nesten identiske. Det er sånn lange opphold på baderommet, sover lenge om morgenen, og hva er det egentlig de holder på med? Og så litt sånn, ja. Og akkurat til det du spør om, så kan jo et pilleglas være tusen ting. Det kan også være at en ønsker å bli sett hvis det plutselig spretter opp. Ja. Eller skape en aura av en som holder på med noe. Holder på å skape sin identitet som noe annet enn en som ikke strekker til. Så den balansen mellom å være interessert i ungene og være detektiv, som vi skal komme litt tilbake til, den er ofte hårfin og desto viktigere å diskutere. Hvor tid vipper det over til å bli en sånn nysgjerrighet i stedet for en dyp omsorg. Ja, og det betyr jo at alle de som jobber i det offentlige, sant, har jo dette dokumentasjonskravet på seg, som også tar mye tid. Alt skal gjøres skikkelig, og så må du tone ned noe annet. Altså, sant? Fordi at en skal møte i retten, og han møter med gode advokater som er godt trenet, og så kommer erstatningssaken. Egentlig så krever det jo en enorm opprustning av både kompetanse og kapasitet i støtteapparatet. Altså. Og så går det litt i motsatt retning, synes jeg. Og det får han sannsynligvis de rusproblemene fortjener. Det er vel sånn at et verdssamfunn får akkurat de problemene fortjener. Så ser jeg på guttene. Jeg er mest redd for guttene. Da må jeg si at hadde det stått en kvinnelig kollega her, eller kanskje en mannlig også, så hadde jeg vært mest bekymret for jentene. Danskene har skrevet om de vrede unge menn. Det er disse som før kunne gå til en jobb som var maskulin. De sier at fremtidens mest markante nedtursgruppe kommer til å bestå av utilpassede eller sinte unge menn. Kulturforskere, sosiologer og så videre, utroper ugifte, uutdannete, arbeidsløse unge menn som tidens hastigste og mest massivt voksende sosiale problem. Som en tikkende bombe under velferdsstaten sin. Ingen jente vil ha en sint ung mann som far til fremtidige fellesbarn. En som har små utsikter på arbeidsmarkedet. Og som føler at kanskje morgendagen er litt parkert. Og hvis du ikke har noe å manøvrere mot når du er ung, et arbeidsliv, så blir faktisk rusmidler mer attraktivt, som en måte å vinke symbolsk farvel til barndommen. De drikker mye mer. De er veldig maskuline, mange av dem. Og maskulinitet ser ut til å dra rusbruken opp. Femininitet ser ut til å dra rusbruken ned. Så gutter må få mye feminine kvaliteter. Så trene opp empatien hos gutter er kanskje en av de tingene som gir stor uttelling.
dag på rus med tanke på mange problemtema. For hvis du er klar over din egen utside, og du kan ta en mental forflytning over i hodet på en annen, hvordan virker jeg på han når jeg gjør disse tingene, eller på hon, så tror jeg at sannsynligheten for at du går løs på noe, uten skyldfølelse, reduseres. Jeg var veldig bekymret for at disse guttene leste omtrent aldri bøker heller. Og gutter leser jo ikke så mye bøker. Det vil si at nå tar det seg litt opp, heldigvis. Det er sånn ansatt en for å få opp lesingen blant gutter i Norge, jenter. Bokklubben har gjennomskuet det for lenge siden. De ser disse vervepremiene, det er ikke mye maskuline ting. En hånddrill. Det har jeg aldri sett. En sag, stikksag. Det er mye sånn tallerkener og kopper. Nå er ikke det nødvendigvis feminint. Passe meg litt. Det må du ta ut av. Men det er knyttet til hva det som gir voksen identitet. Og det er tre ting. Det er at du begynner å manøvrere mot et fremtidig arbeid. Tenker deg i hvert fall inn i noe fremtidig. At du er i gang med løsrivelsen. Hvis du er så heldig at du har noen å rive deg løs fra. For å rive deg løs fra noen, så må du først være knyttet til noen. Og det er noen som aldri har vært knyttet så godt til noen voksne, at de kan rive seg løs. Og det tredje er faktisk alkohol. Det gir en sånn symbolsk voksenidentitet. Farvel til barndommen. Og når det ene av disse mulighetene kanskje er vekket fra en del, så vil de andre tingene være sterkere. Altså alkoholbruk. De mest spennende personlighetene er jo disse androgyne, sier jeg. At hvis du er mann, så skal du være 70% mann, skal du være, eller maskulin kvalitet, så skal du være 30% kvinnelig kvalitet. Og motsatt. Det som er kalt kvinnelig er jo litt sånn empati, åpenhet, varme. Være litt sånn forbindelsesorientert. Mens det maskuline er mer sånn besluttsomhet og sånne ting. Det er noe for en gang de har laget kategorier på det. Ja. Tenke seg inn i fremtidige lederroller. Og så videre. Blant de 1700 mest mektige menn, nei, mektige personer i maktutredningen, så var, tror jeg, 1600 menn. Siste maktutredningen, så kom vel siste rapporten for ikke så lenge siden, så er det menn som dominerer. Så menn er på toppen av samfunnet og på bunn. Det er menn som har de lederrollene i størst omfang, og det er menn som slås ut. Og hvis jeg ser på sånne karriereveier innenfor rusbruk, dette er mer syntetisk rusbruk, kunstig fremstilt, så ser en at når det gjelder eksperimentell bruk av forskjellige medikamenter og illegale rusmidler, så er forholdet mellom jenter og gutter 1-1. Hvis du går til den andre enden, se på det tunge misbruket, hvor er det i behandling, så er det i hvert fall 2 menn på hver kvinne. Kvinner kommer mye mer inn i behandling. Det er derfor mange grunner til det. Det er ikke så skambelagt å være rusmisbruker som kvinne lenger. Heldigvis. Og det er flere og flere institusjoner som gir skreddersydd kvinnebehandling. Når vi før hadde mixed behandling av kvinner og menn, så var de fleste kvinner opptatt av hvordan det gikk med de menn som var der. De gikk inn i tradisjonelle kvinneroller. De ryddet og klappet dem på skulderen og var veldig fornøyde når de kunne skrives ut, og så glemte de seg selv. Når de begynte å skille kjønn, så gikk det mye bedre med kvinner. Fengsel varetekt 5-1, overdose dødsfall 4-1.
Kvinner passerer menn i høyskolesystemet, universitet. De gjør det bedre eksamen. De er flinkere. Jeg har noen kollegaer som det verste du kan si til dem er at de er flinke. Du er så snill og flink. Men det ser ut som de knekker kodene i videreutdanninger fortere enn guttene. For de arbeider mer intenst, og det gjør de sikkert. Flittigere. Sklir inn på alle utdanninger. Og er du jente og har en velutdannet mor rundt deg, så er det også veldig beskyttende. En velutdannet mor er en beskyttende faktor for en ung jente. For en gutt er det faktisk bedre å ha en litt sånn konvensjonell familie. Litt sånn tradisjonell familie. Det er veldig rare ting, men det er så mye i dette kjønnsperspektivet som er viktig å ha med seg når man skal ut og møte dem. Det er noe annet å være jenteforeldre enn å være gutteforeldre. Jenteforeldrene er ofte mer bekymret til dette temaet. Altså sånn, alt du kan risikere som ung jente. Men det er gutter som er voldelige stort sett. 90% av promillekjørende gutter. Men. Altså veldig mange av disse fysiske skadene er knyttet gutter. Sitter jo ofte jenter på da. Sånn at i sum så tror jeg kan si at det er nok å være obs på og ta fatt i på guttesiden og jentesiden. Behandling har veldig mye vært på menns premisser. Og forebygging har vært på ingens premisser. De har liksom snakket til hele gruppen som det var en ensartet kultur. Så har han bommet på begge. Store, allmenne budskap. Glemmer vi at det er så store forskjeller. Noen har debutert, og noen har ikke debutert. Noen har kanskje rusmisbrukende foreldre igjen. Ja, det er, jeg tenker å være følsom for de kulturene, en av suksessfaktorene, kanskje når en skal lirke litt i folk. Noen er lavrisiko, og de vil profitere på mye skremsel. Sånn som noen forsøker å skremme meg med røyk, sånn som jeg har aldri røykt. Og det virker jo, det blir jo, jeg får jo så mye gode argumenter. Sånn at skremsel virker sannsynligvis godt på lavrisikogrupper, og så virker det dårlig på de som er i farezonen, ubefestet. Det er også en anledning, hvis en høser opp et skrembilde, og en sånn outsider-rolle, og tenker at her er en ledig rolle for meg. Så skal jeg ikke si at skremsel ikke virker, men jeg tror jeg skal nyansere det og si at skremsel virker sannsynlig veldig godt på de som en ikke er så særlig bekymret for. Må gjerne spille inn. Jeg vil tenke på skolen da. Vi satt og diskuterte i pausen også, skolen som arena for bevisstgjøring både for unger, men ikke minst for foreldre da. Fordi at det er du faktisk i forebyggende perspektiv kan møte foreldrene. Og det i seg selv har jo vært et mål til blant annet å dra opp noen av de tingene du snakket om før, altså hvordan kan man nå skolen bedre. Men så i tillegg skal du da begynne å differensiere i en sånn setting ut fra kjønn, lavrisiko, høyrisiko. Da begynner du å bli ganske avansert. Og det er jo noe om hvor setter du ulike mål, ikke sant? Ut fra hvordan skal man tenke jobbing fremover da? Nei. Og det er klart at, la oss si at dette var et foreldremøte, og det var en gang i semesteret, så må en fortette noen budskap. Ha noen forsiktige, overkommelige råd til foreldre. Ikke 10 råd, for det er alt for mye. Men kanskje 2 råd, sånn allmenne. Ikke sikkert de trenger å handle om rus engang. Det spørs hva innslag du gjør i aldersgruppen. Sant? Vi driver mye forebygging inn mot foreldre i fredstid, altså sånn i den tiden lenge før de unge har nærmet seg egen eksperimentering. Når du har barn i alderen 6-12 år, så har du god tid å forberede deg selv på en situasjon som kan inntreffe når de er 14 år.
Då kan du senke skuldrene, og så kan vi ha en mye mer spennende diskusjon om hvordan kan vi best mulig legge til rette for å minimalisere sannsynligheten for at de utforsker på en sånn måte som skulle bekymre oss. Hvordan kan jeg investere i den kontakten som gjør at jeg har noe å ta ut i tenårene? Og det er veldig mange som fusker den tiden. Det går så veldig fint når de er mellom 6 og 12 år. Har han et foreldremøte på ungdomsskolen, og kanskje de er i gang og sånt, så er det litt mer komplisert. Og det er jo ofte da en blir spurt om å komme, når det har skjedd et eller annet på skolen. Etter skolefesten så var det 7 stykker som ikke kom inn, og så var det 2 som slåss, og så var det 1 som ble gravid. Da skal det inn og slukke litt. Og det kan gjøre oss veldig mye. Det er god anledning for å snakke om viktige ting, men det største potensialet ligger sannsynligvis i fredstid. Hvis det var ett innslag jeg ville sånn anbefale forebygging, så var det å gå inn og jobbe med foreldre i god tid før debuten er der, og kikke litt høflig forsiktig på foreldres egen bruk, og samtidig forberede de på den tiden som kommer. Hva vil det være en god voksenreaksjon hvis din datter på 15 år kom hjem 1,5 timer for sent, og det lukta litt alkohol, for eksempel? Eller at du fant noen piller i skuffen, som ikke du visste hva var. Og hvorfor har du vært i skuffen? Hvis du får en lavmælt utveksling blant kloke foreldre som møter opp, for det er ofte dette småborgerlige lavrisikosjikt av foreldre som møter opp på sånne. Ja. Jeg sier lavrisikoforeldre fordi at risikoforeldre er definert av Ville Pedersen som foreldre med litt sånn teknisk, økonomisk, travel utdanning, altså for en kategori, og så er det den gruppen uten særlig akademisk utdanning. Tradisjonell litt sånn arbeiderklasse. Så dette skikt av lærere og sosialarbeidere og antropologer og dette mellomskiktet er grovkategorisert som lavrisiko. Så selvfølgelig veldig mange fra de andre gruppene som er eminente veiviser for ungene sine. Men som store kategorier så sier han at det er bekymringsfullt med disse foreldrene som ikke er så opptatt gjennom samtalen. Men det er klart en far fra mer tradisjonell arbeiderklassekultur, om vi kan bruke det begrepet, snakker på andre måter. Han tar gjerne med seg sønn på fisketur. Sitter taus i båten og snakker om andre ting. Eller ikke noe i hele tatt. Men det er veldig til stede. Men jeg er enig med deg at hvis du skal finmaske det og si at okay, der oppe sitter høyrisikoforeldrene og de skal ha en visketen, sant? Så tror vi skal gi de anledning som føler at de strever med ungene sine til å kunne møte oss på andre måter. Når vi har jobbet i en kommune i Sogn og Fjordane, så har vi tenkt at de 40% av foreldrene som ikke møter opp, de kan vi gi et annet tilbud der vi bor. Så kan de få lov å komme neste dag. Eller hvor er det du jobber i tiltakskjeden eller i apparatet? Altså, det er jo en differensiering. Ut av hvordan du tenker. Ja, og her til i dag så har jeg vært mest opptatt av veien inn i problemskapende rus. Og det meste av rusbruken i norsk befolkning er jo ikke problematisk. De fleste av dere bruker alkohol. Jeg vet ikke hvor mange er 60, som bruker 90%, 95% bruker alkohol. Så godt som alle bruker det med kontroll, og så godt som alle bruker det med masse glede, og så godt som alle har noen dårlige erfaringer. Og hva svarer vi for eksempel sønnen vår, eller datteren, når de spør, mamma, har du jo vært dritings noen gang? Sånne ting jeg tror jeg er viktig å trene på. Hvor tid var du
til drakte første gang. Og det veldig mange voksne som forsøker å lyge på seg en snøhvit historie. Nei, det har jo aldri vært. Og er det noe de er gode på når de er 12 år eller 15 år, for den som synes, er det å avdekke når munn og øyne motsier hverandre. Så jeg tror at det er et sterkt møtepunkt mellom en mor og en sønn, datter, far, sønn, datter, det er å kunne bruke en sånn anledning, gyllene anledning, til en viktig samtale. Ved å kunne si at når jeg tenker meg om, så har det kanskje vært det 4-5 ganger. Ja, 6 ganger. Og en gang så kom jeg opp i en situasjon jeg gjerne skulle vært for. Så ærlighet. I den grad det går an. Alle skal ha en liten rotekasse, så ikke slipper noen opp. Det er noen ting jeg ikke forteller til de aller nærmeste. Det er mye rart som dukker opp inn i hodene på oss. Men sånne viktige ting, gyllene anledninger, tror jeg mange skusler vekk. Og en gyllene anledning er jo også hvis de kommer ruset hjem. Og jeg pleier å vri det bildet og si at tenk om hun kom hjem etter en time og sa at det var ikke kjekt da. Er det en bedre voksenfølelse at sønnen, datteren kommer hjem klokken 9, de begynte 8, enn 1,5 time for sent? Selvfølgelig avhengig av hva grunn. Men hvis du går på fest og ikke føler deg inn i ringen, så er det kanskje enda mer bekymringsfullt enn at de tøyer noen yttergrenser i strid med det voksne normsystemet. Og det å virvele opp en sånn del sånn beredskap for situasjoner, redskaper for handling, tror jeg er mye viktigere enn farmakologisk, strafferettslig, juridisk, spesifindig informasjon om hvordan ting virker og ser ut. Det kan vi ha på sånne pene små foldere når de går. Rusmiddeldirektoratet, det ser forresten veldig ok også. Men Rusmiddeldirektoratet har laget noen om de forskjellige rusmidlene som interesserte foreldre gjerne kan ta med seg når de går. Da får de vite alt dette her. Hvordan virker det? Hvordan ser det ut? Hvordan er det fremstilt? Skadepotensial. Men har du med masse brukerutstyr og sånt på sånne møter, så står jo alle med hodet oppi det også. Så slipper du å snakke om det selv. Og alle foreldre er intenst mot narkotika. Alle synes røyking er en uting. Selv om de røyker selv, så synes de røyking er en uting, og de vil helst ikke røykende barn. Og så vil de helst ikke snakke om alkohol. Vårt mest, desidert mest problemskapende rus. 7 ganger så stort som narkotika, selv om narkotika får 7 ganger så stor oppmerksomhet. Det kan ikke jeg dokumentere det, sier noe, men sånn, som et bilde på at avisen hauser veldig opp narkotika, og så glemmer en 40-åring som vasser rundt i sidegatene på sokkelesten, klar for slagsmål og det meste. Så later vannet rundt omkring i byen. Alle disse dumme ting. Blir det veldig mye monolog? Det skyldes selvfølgelig mye meg, men det er helt, fortsatt helt fritt til å kaste inn ting og komplettere, eller rett og slett spørre om helt andre ting. Også. Det er verset. De ser jo hva som er ferdig med å skje i en liten bygd, men de gjør jo ingen verdens ting.
det er jo egoisme. For det er klart at altså, det er ingen som på en måte frivillig heller stikker hodet sitt inn I et problem. Men du har jo et medmenneskelig ansvar som mennesker må gjøre. Du kan ikke alltid stikke hodet I sanden som strutsen og si at her, her skjer ikke der jeg bor. Det skjer, og da det du gjør å ta tak I det I forhold til medforeldre, elever, barn, skole. Da kan du redde. Så du kan redde mennesker. Tror du helt rett? Ja. Fordi om det snakk om narkomane, eller om det snakk om alkoholikere, altså det inni seg de ikke noe dårligere mennesker. Og det alltid etter de diskusjonstemaene jeg synes det viktig å invitere til. Hvordan det vi omtaler folk som slever? Sånn. Hvordan det foreldre advarer mot de som begynner å miste fotfest? Det greit at du med han, men trenger du akkurat å invitere han? Var ikke han, ikke de mye? Altså, sånn, vi med, og jeg har historier fra min forrige jobb, hvor I hvert fall en gutt fortalte at jeg var en sånn som ble advart mot. Sånn. Og da blir du jo sånn. Det jo den ledige rollen du får. Og så får vi det alle som en bumerang tilbake. Hver som mister fotfeste reiser seg ofte hardt tilbake. Jo mer folk blir tråkket på, eller støtt ut, desto hardere reiser de seg, på en måte. I form av mistillit til voksne. Ofte med gode grunner. Og så det noe I tiden nå som Altså, det viktigste nå å sørge for at våre unger får det på. Sånn at det liksom prosjektet. Og det kan vi ha litt kontroll om, men tiden til andre. Og det å blande seg opp blir ofte sett på som utidig innblanding. At en helt tatt stikker nesen bort I noen år. Så igjen så får vi en sånn diskusjon om er det et sted vi ikke ønsker oss? Og dette landet som kategorisert til Europas eneste gjenlevende velferdsstat, og vi internasjonalt, globalt, så skårer vi nesten høyest på velstand. Norge det beste land å bo I, ifølge en FN-rapport I 2003. Vi lykkelige? Vi har et Fremskrittsparti. Trenger vi et tilbakeskrittsparti? Trenger vi å gjenfinne noe av noen av de grunnverdiene som var uten å romantisere fortiden eller bli beskyldt for å være umoderne og ufiks og utrendig egoismen ligger jo forstått ikke I genene våre bare litt øyeblikk når en liten unge går på kjøpesenteret med mor eller far og hører at en annen unge gråter, så vil de bort og trøste. Og så det kanskje far som sier at nei, det har ikke vi tid til. Og så lærer de seg at det har ikke vi tid til. Jeg tror faktisk at mennesker kan bli hva som helst. Du kan bli torturist, du kan bli helgen. Det ikke, altså mennesket ikke nødvendigvis kommer til verden for å konkurrere. Og I den tenkningen vi har nå, at konkurranse skaper velferd for absolutt alle, så bygger det på et tvilsomt menneskesyn. En tvilsom antropologi om at sånn det. Så sier de, ja, men se på små unger, sier de. De grafser til seg I barnehagen. Og så forveksler de egocentrisitet med egoisme. Altså. Jeg har jo veldig
Derfor blir de diskusjonene også så viktige med foreldre for hvordan er det vi omtaler disse hjemme i stuen. Og det blir jo ofte ditt mest synlige avvik. Altså hvis du er narkoman, så er du liksom bare det. Og så glemmer du at du er 9 andre ting. Du blir ditt mest synlige avvik. Han er stoffmisbruker. Ja, han er... Kjempegodt eksempel også. Og klassens pøbel, hvis du får den rollen, så må du jo på en måte, den er jo mye bedre å ha den enn ikke å ha noen rollen. Og det var den som var ledig. Sant? Og klasser fordeles jo ofte også sånn, som et kollegie. Altså at det er noen, når du begynner et nytt kollegie, så er det noen ledige roller. Så venter du litt, og så tar du deg igjen den som ingen har. Eller den du får tildelt. Så vi er med å forsterker det ofte ved å skape den identiteten. Ingen vil ha oss. Vi er noen alle frykter. Det gir en intens gruppefølelse over oss. Altså. Jeg tenker litt i forhold til media, frykt media. Altså det er på en måte paradoksene man driver på med i media i forhold til det med menneskesyn også. Og Trøndelag-avisen førre uka var det noe sånn verstingoppslag, var ikke det? Med alle de her overblikkene over alle de her verstingene. Og hvordan det setter, en ting er jo hvordan det setter på de menneskene og de pårørende og dem rundt dem. Men en annen ting er jo hvor det faktisk bare er med å forsterke frykten nå i samfunnet. Og der er det politiet som går ut med. Sånn, politiet går ut og bygger opp under den der, og så jobber de, altså hvordan politiet, altså egentlig grav sin egen grav i forhold til den jobben de egentlig har med å helt tatt være med og synliggjøre det på den måten, i stedet for å gå under og begynne å snakke om holdning og menneskesyn og mulighetenes landskap, altså. Ja. Paula? Ja, det var egentlig helt spennende. Det du har snakket om, å gripe mulighetene til samtaler. Og jeg blant annet på 14 år selv, og jeg synes det er vanskelig, den balansegangen mellom når skal du selv ta initiativet til å sette hjemme på dagsorden, og hvor lenge skal du vente på at anledningen byr seg gjennom at ungen selv tar opp ting. Og det er mange måter å gjøre det på, men blant annet så synes jeg at det å gå via enten film eller litteratur eller bruk, ta utgangspunkt i noe annet som man er opptatt av, og så trekke derifra. For da treffer du muligens, da, her håper man i hvert fall det, noe som ungene er inne i, og noe som ungene er opptatt på, og så kan du spørre på deres engasjement og deres interesse. Og da fikk jeg lyst til å tenke på den filmen, i hvert fall når vi snakket tidligere. En svensk film som heter For Hora Hora, som handler om, som følger en jente og henne som handler i overgangen fra det som i Norge er barneskolen og ungdomsskolen. Og det møte som de får med de tøffe guttene, at det skal være en del av gjengen, og hvilke strategier de velger for å bli, eller egne da, velger for å bli en del av gjengen. Så lær om omgivelsene og konteksten er litt ulikt det som gjelder i alle forstand for oss igjen i hvert fall, så var det så mange gjenkjennbare opplevelser som vi ikke har, så det ga veldig gode muligheter for oss å snakke med datteren min om de situasjonene. Og,
om det var noe som, som du kjente igjen, eller hva hvis det skulle oppstå. Og, så det er mange innfallsvinkler. Det er bare om å se når blir det muligheten til det. Ja, det var bare en sånn. Fint. Og ofte er jo timingen veldig god for sånne ting, sant? Når situasjonen ellers er åpen for å samtale om viktige ting, og så inntreffer noe sånt som et innslag på fjernsynet eller en film eller noe sånt, så er det å skusle vekk en god mulighet hvis ikke en bruker den anledningen. En skal sette dette litt på dagsorden som voksen. Det som jeg synes var litt dumt, som kom fra sentralt hold for noen år siden, det var 13-årssamtale. Den dagen din skal du ha en samtale på 13-årsdagen. Det ble kom akkurat i dag, og det var om hasj. Lenge, og ingenting om alkohol. Ellers til disse kategoriene, verstinger som avisen ofte bruker, så du refererer umotivert, de som undrer seg omsorg, alle disse ordene, disse kategoriene, de må vi slutte å bruke. Jeg skulle ønske at ingen fagfolk brukte disse ordene i sin omtale av folk. Altså. For vi er med å kategorisere noen, og kategorier har veldig makt. Så det jeg hører noen snakke om, han er en av de som undrer seg omsorg. Så tenker jeg på hva omsorg er det han bys på. Og det er fryktelig udynamisk, udialektisk å betrakte folk. Løsninger ligger nesten alltid mellom folk. Kanskje vi rett og slett får et litt rausere format på hva som er altså det at folk utforsker yttergrenser og sånt er jo på mange måter ønskelig og. Jeg lurer på hvordan litteraturen og kunsten hadde sett ut hvis ikke folk hadde trakket litt over av og til. Og alltid innordnet seg. Så innordning er kanskje en like stor trussel som utforsking. Sånt. Foreldre blir veldig lykkelig hvis ungene liksom sitter og svarer ja og høflig til alt. Og er de til tannlegen, så sier de at det ikke gjør vondt, selv om det gjør vondt, for å skåne tannlegen. Helt inn snill og sitter midt i klassen og får litt sånn gjennomsnittlig liv. Sånt. Og jeg tror det skal være litt oppmerksomhet på konformitet og innordning, som også en litt sånn uønsket tilstand. At en går i flokken, gjør det som majoriteten gjør hele tiden. Det blir ikke sterkere sånt. Jeg tror det ligger viktig kompetanse i å bli litt våt på føttene, kittle litt på yttergrenser, gjøre en del ting som er i strid med det voksne normsystemet, av og til lure foreldrene litt. Hvem har ikke gjort det? Du forteller jo ikke alt sånn som det hele tiden er. Altså det du ikke forteller om, det er jo også en måte å lure litt på. Sånn at når folk blir litt sånn rigide på grenser og faste ting og sånt, så går jeg liksom helt i den andre grøften og sier at det er viktig at folk behandles ulikt. Og det mest urettferdige du kan gjøre, det er å behandle alle likt. Også. At det er en standard for oppdragelse. Alle fagfolk som har noen oppskrifter på hvordan foreldre eller andre skal håndtere dette, de skal være ytterst mistenksom mot. Det finnes ingen patent, hverken på et godt liv eller på disse tingene, men det finnes noen ting som kan være fornuftig å holde fast i. Noen helt grunnleggende ting, som jeg håper at vi skal komme litt tilbake.